fettsyre til grønnsåpe. Starte med at vi har grønnsåpe I hvert av hver gram. Lukter jo furunål av grønnsåpe fordi det furunålolje oppi den. Nå har vi litt vann I hvert av den. Røre litt med en rørepinne her. Røre ut grønnsåpen. Det blir litt sur her. Må ikke blande sammen med rørepinnen. Sånn, og sammen med den andre. Så langt så har det ikke skjedd noen ting. Det jo bare at vi har fått såpen løst ordentlig godt opp I vannet. Så skal vi tilsette eddik I begge. Skålen her. Da ser du at det blir kvitt med en gang. Sånn. Og så skal det være salt I den ene av de to skålene. Bare den ene. Vi kan røre rundt nå med rørepinnene også, kan vi se hva som skjer. Det ser ut som en sånn melkeaktig lag som legger. Her, laget der, det ugjennomsiktig. Det litt som klumpa I dag. Små klumpa, små hvite klumpa. Den blir helt hvitt. Ser du at det klumpa der bort? Kommer også her etter hvert. Så har vi salt opp inn her. Under den ene av den. Og rører rundt igjen. Saltet får blanda seg godt. Som oppi skålen. Ser du at nå fikk jeg ganske mye sånn fast hvitt stoff på den rørepinnen. Men sånn. Ser du at nesten med en gang så begynner det å bli grått oppi den skålen jeg hadde salt oppi. Vi skal se etter noen minutter hva som skjer til slutt. Så her da, når det gått noen minutter, så ser du at det stor forskjell på løsningen. Det hvite stoffet, det fortsatt I den skåla som vi ikke hadde salt I. Det der hvite gurken. Det var klumpa av det oppi her. Og den løsningen der, den gjennomsiktig. Men den ikke gjennomsiktig. Du kan ikke se bunn, mens løsningen til høyre da, med eddik og salt, den gjennomsiktig. Du kan se bunn. Det veldig tynne flekker med fett på toppen, mens I skåla til venstre der, så ser du tjukke fettperler. Ser ikke ut som noen bunnfall I den skåla til høyre. Ja. Det var det forsøket.